For kort tid siden så kom det ut en video på YouTube sin YouTube-kanal. I denne videoen her sånn så får vi vite at YouTube har brutt en lov og må betale en helt vanvittig bot, rett og slett på grunn av reklamering til barn. Dette her er rett og slett grunnen til at YouTube har nå valgt å komme med en ny oppdatering den 1. januar. I denne videoen her sånn, så har jeg egentlig bare mest lyst til å fortelle dere hva jeg tenker om dette her sånn, litt av mine predictions, hva tror jeg kommer til å skje, hvordan tror jeg det kommer til å gå ut over YouTube Norge for det første. Jeg kan jo bare sånn starte videoen med å si gjerne sett en tommel opp på videoen. Det betyr utrolig mye for meg. Og gjerne abonner også om du er helt ny her. Så setter jeg stor pris på det. Hva betyr de nye reglene for min kanal? Først og fremst så er reglene made for kids. Det prinsippet made for kids går ut på er egentlig bare for å sikre at de unngår dette her de har fått bot for, reklamering til unger, og da sier det seg jo selv, hvis man da sier at ok, min kanal er made for kids, så vil det mest sannsynlig tjene veldig lite penger, med tanke på at de får ikke ad revenue som de vanligvis hadde gjort hvis de ikke har en kanal for barn. De fjerner, jeg kan remse opp det jeg husker i hvert fall, jeg vet de fjerner kommentarfeltet ditt, de fjerner fellesskapfanen din, de fjerner varsler, og de tre tingene er bare en brøkdel av det du mister om du sier til YouTube at hei, jeg har en barnekanal. Jeg kan bare si her og nå, har du en kanal som er made for kids, du kommer ikke til å kunne klare å leve av YouTube. Du mister så mange fordeler at det er nesten komisk. Det er nok også mest sannsynlig grunnen til at mange YouTubere, og nå peker jeg direkte på norske YouTubere, kommer til å bytte over til Twitch. Jeg er jo kanskje ikke så veldig glad i Twitch. Jeg synes ikke Twitch er en veldig bra plattform, men jeg tenker det er en veldig god, eller veldig godt sted å starte. Så det er nok også der jeg kommer til å begynne å streame for fullt. Jeg har ikke, det her er ikke noe offisiell, si for noe. Altså, hei, nå går jeg over til Twitch. Twitch-stream, eller kanalen min, er under i beskrivelsen. Det er den i hver eneste video. Men fra og med 1. januar så kommer jeg til å kun streame på Twitch. Det kommer ikke til å bli noen flere YouTube-streams, så lenge de reglene, eller ja, reglene er sånn som de blir nå. Så kommer jeg til å gå over til Twitch, men da kommer jeg til å streame på norsk på Twitch, og ikke engelsk. Hva er det her kommer til å, altså, hvordan kommer det her til å effekte min kanal? Jeg tror ikke det her kommer til å effekte meg på noen som helst vis. Den kanalen her sånn er ikke laget for barn, selv om jeg har veldig mange barnefølgere, så jeg anbefaler ikke den kanalen her sånn til unger å reagere på near death experiences og alt dette her. Det er ikke egnet for barn. Så jeg tror ikke den kanalen her sånn kommer til å bli berørt av dette her sånn på noe som helst vis. Jeg tror derimot at veldig mange YouTubere i Norge kommer til å slite fremover. Og da tenker jeg liksom på, ikke bare remse opp noen da, Highground kommer til å slite, Rob the Sir kommer til å slite, Lord of Sara kommer til å slite, Taltot kommer til å slite. Altså, det her er de fire som har vokst mest i 2019. Og det er jo der jeg på en måte er litt dødelig glad for at jeg aldri har hatt en barnekanal. Litt fordi nå er jo jeg aldri, nå gjør ikke jeg YouTube fordi jeg vil leve av det. Bare så det er på en måte poengtert her. Men jeg er likevel glad for at jeg ikke har lagd en barnekanal da. Så jeg er ikke noe barnevennlig. Ja, jeg har sensurert banninga, men det er på grunn av at jeg har hatt lyst til å få videoene mine monetized. Jeg har ikke hatt noen ting med at jeg skal være greie med kidsa da, som ikke liker banning. Men mitt eneste spørsmål nå på slutten er medietilsynet. Dere må komme med et svar. Hvordan skal vi markere en video i form av aldersgrense? Den tror jeg blir veldig tricky nå som vi går over til ikke sant, barne made for kids. Jeg tenker en video kan likevel ikke være made for kids, men samtidig en 9-åring kan samtidig se på det, sant? Så den der greia der sånn blir veldig sånn der, jeg vet ikke hvordan det skal håndteres, så der må medietilsynet komme med et svar, rett og slett. Men ja, jeg ville ikke gjøre videoen her sånn så alt for lang. Jeg ville egentlig bare lage en kort video hvor jeg egentlig bare snakker litt rundt om dette her sånn, og synes jeg at det er synd? Ja. Skjønner jeg at YouTube gjør det? Ja. Jeg gjør jo det. Selvfølgelig. Hadde de ikke fått bot, hadde de ikke gjort dette her, sant? Så, ja.
Gjerne skriv kommentarer i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, så får du ha en fin dag videre. Ha det godt.